Ja, nå er man ute på Mjøsa. Og fisker ørret. Spinnfisker ørret. Nå ligger vi på 47 meter. Det er faktisk fisk oppe på en 10... Ja, 10, 12, 7 faktisk. Det er klart å se alle de trollingbåtene. Det er jo 1. mai, så det var jo åpning klokka 12 i natt, 00:00. Driver og troller med de antall stengene det er lov å trolle med, så er det litt snodig å sitte her og spinnfiske. Men... fader heller. Det er greit å prøve på noe nytt og annet. Blått og regnbuefarge var det vi fikk beskjed av Kent i går. Kent ligger der nede. De har fått bra med fisk i natt. Nå får vi se. Det blir noe fisk under dagen. Jeg har ørret! Håven! Fram med håven! Jeg må legge på ringene! Hei! Dæven altså! Jaggu klarte vi det! Ja da! Håven! Håven! Se her! Jaggu! Klarte vi det, altså. Det er ikke verdens fæleste ørret, men dog en ørret. Altså. Helvete. På duo jerkbait. Jagge. Så dra. Trankvallis. Det er så viktig å få en fisk, altså, for da begynner du plutselig å få trua på det du driver med. Du får et svar. Der er han! Ha han igjen! Nei, jeg mistet han! Nei! Den var litt større. Dust, dawn, dust, er det det heter? Og så har jeg på litt grav bly. Der og der. Jeg ønsker å komme litt lenger ned enn de 1 meter han på en måte er, som spesen sier da. Om det er nødvendig, det vet jeg ikke, men
Nå funket det i Storsjøen. Og det funket her. På denne vakre sjø. Her. På Sørlandet.